Gratulerer med dagen! På vegne av Norges fotballforbund og Molde fotballklubb vil jeg få lov til å ønske hjertelig velkommen den historisk følelsesladda og minnerik seremoni der vi skal dele ut gullmedalje og trofé til vinnerne av årets tippeliga, og som selvfølgelig Molde fotballklubb!
var Bergestad. Oi, oi, oi. Kom igjen, vi har fått her, her kommer vi nå.